Her skal vi snakke om rødforskyving, og da spesielt i sammenheng med kosmologi, der vi bruker rødforskyving som fenomen for å forklare at universet utvider seg. Det er jo det samme som dopplereffekt på lyd, nemlig det at når en lydkilde beveger seg mot oss, eller vi beveger oss mot en lydkilde, så høres tonen litt høyere ut, litt lysere ut, og omvendt da når vi og kilden beveger oss fra hverandre. For lys så blir det akkurat det samme. Og grunnen til det at vi kan tenke oss at mens da en stjerne som er på vei mot oss, en galakse som er på vei, unnskyld, rett og slett fra oss, mens den sender ut en bølgelengde, så beveger den seg litt vekk fra oss, sånn at det blir litt større avstand mellom bølgetoppene. En annen måte å se det på er den vi liker kanskje bedre i kosmologien, nemlig at det er selve rommet som utvider seg, og når da rommet, også verdensrommet, utvider seg, så strekkes de lysbølgene som da beveger seg gjennom verdensrommet. Uansett så får det en praktisk konsekvens i et sånn absorpsjonsspekter. Vi ser at det er linjene i absorpsjonsspekteret, de forskyves litt mot rød side, så de kommer ikke akkurat på den bølgelengden der vi forventer. Vi kan kjenne igjen signaturen etter et grunnstoff på samme måte som et vanlig absorpsjonsspekter, men med linjene litt forskjøvet mot den røde siden, altså mot litt lengre bølgelengde. Det forteller oss da at det er økende avstand mellom oss og det objektet som sender ut det lyset. Dette her det starta etter Einstein, etter at Einstein hadde lagt fra sin generelle gravitasjonsteori. Einstein forsto veldig godt at stjernene kunne ikke henge på himmelen av seg selv, at universet, hvis det var statisk, så måtte det være et eller annet som holdt det utspent. Men han kom nok ikke helt til at det utvider seg. Det var det andre som gjorde det på bakgrunn av Einsteins ligninger, blant annet en russer som het Alexander Friedman, belgier som het Le Maître, og Edwin Hubble. Edwin Hubble han hadde også da etter hvert gode eksperimenter som viste dette her, at jo lenger unna et objekt var, jo større var denne rødforskyvingen som vi snakker om. Men det var flere som var inne på det samme omtrent samtidig, altså på 1920-tallet. Etter hvert så fikk dette her da navnet Big Bang, altså den opprinnelsen til den utvidelsen. Men i første omgang så var det bare erkjennelse av at universet, eller en oppdagelse av at universet utvider seg. Og ikke på hvilken som helst måte, men på en sånn måte at den farta som et objekt tar vekk fra oss, eller den økninga i avstand, den øker proporsjonalt med avstanden til det objektet. Altså jo lenger unna et objekt her er, jo fortere fær det objektet vekk fra oss. Og det går inn av å skrive ned Hubbles lov som en formel, og vi får etter hvert en såkalt Hubble-konstant, eller en, kanskje ja, noen kaller det for en Hubble-non-constant. Vi ser jo litt på grafen her at de prikkene ligger jo ikke akkurat på den rette linja, men ikke så langt unna heller. Og på formel da, så er det at V er lik H gange R, det er den store H, det er Hubbles konstant, R er avstand, og V er farta eller økninga i avstand til det aktuelle objektet. Den Hubble-konstanten den har fått en verdi gjennom da plottinger på en sånn kurve, og så tar man ut stigningstallet da, fra den kurven, og det har, den har tallverdien 21,7, og nøyaktigheten på pluss minus 1,0 km per sekund per million lysår. Og da en interessant følge av det er at vi kan regne ut 1 delt på Hubble-konstanten. Og se at når vi setter inn her, så vil vi etter hvert da få målenheten år. Og ikke hvilket som helst antall år, men 13,8 milliarder år pluss minus litt, som da er universets antatte alder. Så da vi regner seg baklengs inn, da, så kan en ekstrapolere inn i fortiden og finne fram til det tidspunktet der hvor antageligvis da all materie i universet var samlet i det punktet som var opphavet til det vi antar er Big Bang. Og det kule med at, å si at vi antar, det er ingenting som tror vi må velte hele hovedteorien her, men
Det er jo det kule med naturvitenskap, at vi får jo stadig nye svar, nye oppdagelser, så det er mange flere muligheter igjen.